Hører du meg, Trude, i Inverta Pro? Hei sann, det gjør jeg. Ja, flott. Da gjør vi en bitte liten omstokking. Og så ønsker vi deg hjertelig velkommen. Inverta Pro på Voss. Regner med du også har tenkt å si litt selv, så jeg bare overlater ordet til deg. Tusen takk. Skal jeg ta del i presentasjonen, eller har dere den der? Ta gjerne og del, du, hvis du har den klar der, ja. Det har jeg. Da kan jeg gjøre det. Se. Klarer dere å se presentasjonen nå? Det gjør vi. Ja, flott. Da skal vi ta den opp i storskjerm her. Hallo alle sammen. Tusen takk for at vi får et lite innlegg. InvertaPro står for å omgjøre proteiner, men vi håper vi er litt profesjonelle også. Det vi gjør, vi produserer larver i en mindre fabrikk her på Voss. Larvene de lever av organisk matavfall og blir til bærekraftige og næringsrik mat og fôr. Og det der gjør vi først og fremst for å tilby mer bærekraftig produksjon av proteiner for å dekke et underskudd på etterspørselen som vi ser komme, og for å bedre bruken av matavfall, og så flytter det opp i ressurs- og verdikjeden som vi så litt tidligere her i dag da. Så larvene våre, de spiser rett og slett frukt og grønt, kornrester, kaffekapsler, all slags fra, altså kaffeskall, fra produsenter. Og så blir de da, altså dette gikk før inn til forbrenning i området. Hvis de samles nå inn av Bergen interkommunale renovasjonsselskap, og så forbehandles, altså fermenteres, og så gis det til oss som larvemat da. Og larvene de vokser i egne bokser som er arealeffektivt stable i høyden. Og så høster vi disse da, etter 8 uker. Og til det så har vi roboter og maskiner til det, og gjør det. Det unike da, med disse larvene er at de ikke har spist lavverdig, så blir de til høyverdig. De består av over 60% protein, sunt fett, omega-3, jern og flere essensielle mineraler og vitaminer da. Så i tørka format eller meler, så går de da inn i mat og i fôrmarkedet. Dette er novel food som vi snakket litt tidligere om. Det er godkjent som mat, og vi er også godkjent av mattilsynet her da. Som et biprodukt også, jeg vet ikke om det heter biprodukt, men det er rett og slett insekt eksperiment som heter FRAS, som er et fantastisk organisk plantegjødsel, som vi da selger til matprodusenter. Så vi er på matmarkedet, det er litt uvant dette, sant, å spise larver, men i melaform så smaker de ganske nøytralt og litt sånn nøttaktig. Men en super kilde til å legge inn for å få mer proteinrik mat. Så har vi også jobbet med samme felleskjøpet med fôr, og har dette gjødselbløme, som vi kaller det, som organisk jordbruk på markedet i dag. Vi har startet opp i 2016, og så har vi et pilotanlegg nå på Voss som produserer litt underkant av 0,5 tonn med levende larver i uka. Det bildet dere ser oppe her er fra den, der skal de høstes og sorteres, maskinene der. Så jobber vi nå med en ny fabrikk og jobber med en ny misjon der vi skal løfte oss opp til 70 tonn i uken med levende larver innen 2025 er målet da. Der skal det være mer automatisert og digitalisert alt i sammen, og lansere nye produkter. Og vi lokaliserer oss nær de som samler inn dette matavfallet da, som ikke kunne gått til andre plasser, for å få lav reisevei på dette. Så er det litt, det er jo nytt dette her, det er en del begrensninger på hva vi kan bruke. I dag kan vi kun bruke frukt og grønt, ikke noe med kjøtt og fisk. Dette er stort sett mat som kommer fra grossister, altså fra, og butikker som ikke har vært ute hos kunde. Vi kan ikke bruke husholdningsavfall og så videre som larvemat i dag da. Det jobbes mye med dette på EU-nivå. Og så kan vi heller ikke bruke det inn som fôr til drøvtyggere, blant annet. Men der er dessverre, kan du si, veldig mye tilgjengelig avfall eller mat som vi kan bruke til larvemat, nok til denne fabrikken som vi planlegger da. Når det gjelder miljøeffekt, så er disse veldig
De bruker mye mindre areal siden vi kan stable de i høyden. Og en annen tradisjonell da, kan du si, proteinproduksjon. Men de trenger ikke noe mer vann, de får all vann gjennom maten sin, og de kan settes opp, altså fabrikken kan settes egentlig opp overalt. Det er lurt å knytte seg der det er lokale råstoff tilgjengelig. Ingen tilsetningsstoffer eller noen ting, og det store er jo at vi klarer å omgjøre noe som har lav verdi opp til høyere verdi da. Det som gikk til forbrenning går nå til å bli mat og fôr, og enormt mange andre muligheter også når det gjelder å gå opp med omega-3, kitin og trekke ut stoffer fra det da. Så vi mener jo at dette er, som har sett på en slide her før, sirkulær økonomi i praksis da. Da slutter jeg med denne, jeg. En liten sånn skryteliste. Tusen takk skal du ha, Trude. Er det noen spørsmål til InvertaPro, i og med at de er med oss bare akkurat nå? Nei, det var visst klokkeklart. Takk skal du ha, Trude. Da var det hyggelig.